I kjelleren på Klostergården har Stig Erling Ørland jobbet på spreng for å klargjøre Stavangers mulig største separatutstilling, sånn rent arealmessig. Jeg liker lokaler, for det er helt annerledes. Det er masse rører i takene og betong, og jeg får gjøre alt på min måte. Og arbeidslamper, jeg gjennomfører lokaler sånn som det, og det er sånn jeg liker det. Kommer du inn på et galleri og tar på deg fine klær, og nesten må snakke litt pent, bare for at det skal bli riktig, det, sånn liker ikke jeg. Jeg liker å gjøre det sånn som jeg gjør det, og så gjør jeg det sånn. Han har alltid gjort det på sin måte. Med oljemaling har den mørkredde kunstneren brukt nettene på å få ut det kreative han har i seg. Jeg maler kun abstrakt, for det er fargene jeg liker. Det er fargene jeg er opptatt av, og så er jeg opptatt av å bruke mye maling. Og det jeg liker mennesker, så selvfølgelig hadde det vært fint med en egen kropp et bilde, men jeg er mer opptatt av fargene. Stig Erling har malt i 15 år, og klart å leve av det de siste 10. Han har aldri stilt ut i andres galleri, og han påstår at han aldri har vært inne i et kunstgalleri. Og det er den enkle grunnen at jeg er veldig redd for å kopiere andre. Og jeg tror at hvis jeg liker en annen mann sin jakke, så begynner jeg å tenke på den jakken helt til jeg har kjøpt den like, og sånn er det i kunstverdenen også. Så hvis jeg gjør og lager noe som jeg føler ligner med noen andre, så hiver jeg det rett i bås. Så når han ikke kan la seg inspirere av andre kunstnere, benytter han seg av andre metoder. Ofte tar jeg med meg unger og maler. Og det kan være unger helt ned til 4-5 år. Og det er oljemaling, så jeg kan ikke ta mindre enn det, for hvis de spiser den, så må vi jo rett og legge vekten. Men de inspirerer meg, for de tenker på en helt annen måte. Det er deilige farger de slenger på, for det lå nærmest, eller det følte seg naturlig. Så hvis jeg noen gang stjeler noe av noe, så stjeler jeg det av ungene som ikke vet det. Så det er vel sånn jeg må si det. Den selvlærte kunstneren driver også som dikter, forfatter og salongborddesigner. Litt enderledes spor og litt fergere under avis og når du sitter og koser deg på lørdagen. Det er litt kjekkere enn et helt vanlig bord. Og har du lyst til å få med deg utstillingen, så må du gjøre det nå i helga. Hvis noen spør meg hva tenkte du, hva følte du, hva er dette, så sier jeg at hvis du ikke du føler noe, så må du gå og finne noe du føler noe for. Hvis du ikke liker det, bare for at jeg forteller deg en fin historie, jeg gjerne dikter etterpå, det er det ingen poeng i. Det må gi deg en følelse selv.